Essensen til livet vårt her på jorda. Et hvert samfunn som har etablert seg, har gjort det der hvor tilgangen til vann er god. Og hydrologi er studien av vannets kretsløp og verdens vannressurser. Alle elver har et område hvor de får vann ifra. Dette området kalles nedbørsfelt. De ulike nedbørsfeltene er delt av vannskiller, som kan være fjell eller andre høydedrag i terrenget. Brunkollen som jeg står på nå er et slik vannskille. Regn som faller bak meg vil ende opp i Sæternbekken, som går i bunnen av dalen her, mens vann som faller foran meg vil ende opp i en annen elv. Alt dette vannet vil strømme mot utløpen av elven, men har ulik oppholdstid avhengig av hvor nedbøren treffer i feltet. Når det regner vil mye av vannet bli fanget opp av blader og greiner, og dermed ikke treffe rett på bakken. Derfor løper vi ofte mot et tre når det begynner å regne for å unngå å bli våte. Mye av det vannet vil fordampe, og dermed aldri nå elva. Planter suger også opp vann fra bakken, og et tre som dette kan suge opp mellom 50-100 liter vann i døgnet. Vegetasjonen bidrar også med mange kanaler ned i bakken, slik at vannet lettere kan infiltrere ned i grunnen. Dette bidrar til å minske og forhindre vannet på sin vei til elven, slik at ikke alt regnvannet kommer frem samtidig. Slik kan vegetasjonen dempe flommer i et felt. Selv om planter kan hjelpe vann med å komme ned i bakken, så er det begrenset hvor mye vann bakken kan ta imot. Jorden er fylt med mange hulrom, og etter hvert som disse fylles med vann, stiger grunnvannstanden. Grunnvannsspeilet er der hvor alle porer er fylt med vann. Når grunnvannsspeilet når opp til overflaten, får man fritt vann i dagen. Dette kan man se i en myr eller i små pytter i søkk i skogen. Har man ikke det i nærheten og lurer på om det er mye vann i grunnen, så kan man ta en spade og grave et hull. Når vannet begynner å samle seg i bunnen av hullet, har man nådd grunnvannsspeilet. Der er jorden mettet og kan ikke ta imot mer vann. Her er det ca. 20 cm ned til grunnvannsspeilet. Over er det fortsatt luft i hulrommene og plass til mer vann. Ved å følge med i et slikt hull gjennom året vil man normalt se at grunnvannstanden er lavest like før snøen begynner å smelte. Så blir det en topp under og like etter snøsmeltingen. Deretter en bunn i juli-august fordi mye vann fordamper før det rekker å komme ned til grunnvannet. Så blir det en ny topp om høsten når temperaturen er lavere og fordampningen mindre. Disse årstidsvariasjonene vil også avhenge av hvor man er i landet. Det er viktig å observere grunnvannstanden, fordi dette kan forutsi vannføringen i elvene. Er grunnvannstanden lav, vil regnvann fylle porene i jorda. Mindre vann når elvene, og vannføringen blir lav. Er jorda derimot mettet, vil regn som faller gi direkte avrenning til elvene, og vannføringen øker. Hastigheten til vannet i elven kan enkelt måles ved hjelp av en variant av Ole Brumms pinnelek. Ved å kaste en appelsin i elven og ta tiden den bruker mellom to steder, får man hvor raskt vannet beveger seg. Hastigheten til vannet er ikke lik i hele tverrsnittet. Den pleier å være høyest i midten og lavest langs elvekanten. Grunnen til dette er at planter og trær langs kanten bremser vannet, og det er gjerne her vannet er grunnest, slik at steiner gir økt friksjon.
Vannføring er den vannmengden som passerer et bestemt tverrsnitt av elva per tidsenhet. I en liten sidebekk som denne, så kan man enkelt måle vannføringen ved hjelp av en bøtte og en stoppeklokke. Hvis man finner et sted hvor det er en naturlig dam. Her har jeg forsterket dammen litt ved hjelp av noen steiner for å konsentrere vannstrømmen, slik at jeg er sikker på at jeg fanger alt vannet med bøtta. Da tar man og plasserer bøtta under vannstrømmen og starter stoppeklokken samtidig. Der tok det 7 sekunder å fylle 7 liter i denne bøtten, hvilket gir en vannføring på 1 liter per sekund. Vannføringen varierer mye gjennom året og fra år til år. Og flom og oversvømmelse er en naturlig del av vassdragene, som endrer og påvirker landskapet de er en del av. Men selv om flom er naturlig, kan skadeomfanget bli stort. Det er vanlig med 2 flomperioder i Norge. Vårflom og høstflom. Lokalt kan det også komme store nedbørsmengder om sommeren. Slike lokale byger kan gi styrtflommer og ras i mindre vassdrag og kan være vanskelig å varsle. Vannføringsdata brukes for å overvåke den hydrologiske tilstanden i feltet med tanke på prognoser og flomvarsling. Ved en vannføringsstasjon som denne kan man måle vannføringen basert på vannstanden. Slike stasjoner settes opp der hvor forholdet mellom vannstand og vannføring er entydig. Her har man demmet opp elven, slik at man tvinger vannet til å gå om man har full kontroll på mengde basert på vannstand. I dag er det 27 cm som vannstand, og det tilsvarer 0,1 kubikk per sekund, eller 100 liter i sekundet, utifra vannføringskurven til Sæternbekken. Gjennom å kartlegge fuktighetstilstanden i et område, så kan vi bedre varsle ekstreme hendelser som flom, tørke og rasfare. Norske kraftprodusenter er også opptatt av mengde vann som er tilgjengelig, da produksjonen av kraft avhenger av vannføringen i elven. Dette er bare 2 av mange ulike grunner til at forståelse av hydrologi er viktig. Vann er menneskets viktigste ressurs. Alt liv er avhengig av vann. Derfor kommer hydrologi alltid til å være essensielt for oss mennesker.